I dette tipset skal du få se hvordan du lager en oppgave i Microsoft To Do fra en e-post i Outlook, slik at du enkelt kan lage oppgaver og ikke glemme dem. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du nesten automatisk kan opprette oppgaver fra e-post uten å gå ut av Outlook. Ja, mange gjøremål og arbeidsoppgaver har ofte sitt utgangspunkt i en e-post. Du blir bedt om å gjøre noe, forberede noe. Da er det praktisk å kunne konvertere e-posten til en oppgave i Microsoft To Do. Du kan sette en forfallsdato, få påminnelse, eller legge til mer informasjon om oppgaven som skal gjøres. Som alltid er det enkelt å få til selv. Bare se her. Du kan begynne med å åpne opp Outlook slik som dette. Dersom du synes at Outlook ser litt rar ut i forhold til den du har, er det fordi jeg har den nye versjonen av Outlook. Ønsker du å prøve den du også, er det bare å huke av for denne innstillingen nye Outlook. Da kan du prøve ut den nye versjonen av Outlook og kjapt gå tilbake igjen dersom du angrer deg. Men før vi setter i gang med å lage oppgaver av e-post, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Du kan starte med å åpne opp innboksen din i Outlook og finne frem en e-post du vil lage til en oppgave i To Do. Her har jeg fått en kritisk e-post med en påminnelse fra meg selv, der jeg ber meg om å huske å lage tips om Microsoft Copilot. Så la oss ikke kaste bort mer tid og komme i gang før jeg glemmer det. Det første du kan gjøre er å klikke her oppe på oppgaveikonet som du finner helt øverst på Outlook-menyen til høyre. Deretter klikker du på Microsoft To Do-fanen, også til høyre i vinduet som dukker opp. Nå er du nesten klar. Ta tak i e-posten i innboksen med venstre musknapp og dra hele e-posten med hud og hår over til To Do-vinduet slik som dette. Husk at du må slippe den her på oppgavedelen av vinduet, og ikke arrangementdelen. Klikker du på arrangement, lager du en kalenderoppføring, og det har jeg vist deg i en tidligere video. Her i To Do-listen i Outlook har du nå laget en ny oppgave. Tøft, ikke sant? Neste skritt er å klikke her på To Do-ikonet som du finner på menyrekken i Outlook på venstre side, slik som dette. Da får du en praktisk oversikt over alle oppgavene dine i To Do, uten å måtte gå ut av Outlook. Stilig, ikke sant? Her kan du enkelt redigere oppgaven og for eksempel gi den en forfallsdato, slik som dette. Da får du et hendig varsel og påminnelse om at oppgaven forfaller. Du kan også redigere oppgaven og oppdatere den med en annen informasjon som du vil ved å dobbeltklikke her på oppgaven. Her kan du aktivere en påminnelse, velge en kategori, eller legge til en fil eller dokument som du trenger for å gjøre oppgaven. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.